Esto es Cluture. Fini gusta, no sé. Le han ni sotto, no sé, la sigla. Le os cabía, che, pues, ¿eh? Ponga el ruso. Sotto ni... Se ha estigo de ruso, sí. Trose per con llam fra. Murmansk, me. Ni chato. Sotto, ¿dónde han estigo? Hvis jeg ikke har skrotone sine gutter, kan jeg gjøre meg det her, det er ok. Velkommen til Horopkjelken. Here we go! Don't this shit make a nigga wanna... Hva var det, Magne? Nei, jeg har tenkt på anlegg. Anlegg, det må vi ha. Denne bilen her, den er en av kassettspillere fra 80-tallet. Sist jeg kjøpte kassett, jeg vet ikke. Det er lenge, for å si det sånn. Så anlegg må vi ha. Jeg tenkte å smelle inn noen subber her bak. Vi må hive ut der, skrote her, bortsett fra denne, tenkte jeg, for den var jævlig fin. Helt sikkert. Smelter noen subber her, ordentlig anlegg der fremme, høytalere fremme bak, og så må vi jo ha forsterkt, nei, fjernkontroll til anlegg. Så man kan ligge i baksettet og bestemme noe. Og kjenner jeg deg rett, så er det jo satt av enda disco-lys. Jeg har ikke tenkt så langt, men disco-lys hadde jo vært det fint. Da har vi ordentlig. Da kan vi faen kjøre diskoteket. Vi tenkte også på å polere rattet og hengerfeste i samme farge. Det tror jeg gjør seg jævlig. Nå, Kapoffer, hva du tror om det her, motoren? Jeg tror og tror. Det første jeg reagerte på, det er jo at det ligger et hjul midt i motoren. Men det er nok det største problemet. Det kan vi nå hive til helvete ut der. Hva er bensin i denne blykken her? Det er 95 blyfri. 95 blyfri. Ser man faen ut som 95 blyfri. Her etter. Her, du skal bare si fra til gutten at det er kun 98 super trollbensin som skal fylles på denne satans russ. Vi skal slipe pluggen ned til 2,5 mm. Det skal faen ikke være 2,3. 2,3 mm. 2,5. Vi skal remse dysene ut av helvete. Batteriet skal vi ta en titt på, men det ser ikke så jævlig ut. Jeg har vært bort i verden. Okay. Vi skal trykke ned 70 ville gamper, så får Rex Rodney til å se ut som en pakke servelat med denne her. Helvetes østeuropeiske dødsmaskin. They never gave none to me. Every time I turn around, cats got their hands out, wanting something from it. I ain't got it, so you can't get it. Let's leave it at that, cause I ain't with it. Hit it with full strength. I'm a gentleman, so I face the world like a girl in the bullpen. You against me, me against you. Whatever, whenever the you gon' do. I'm a wolf in sheep clothing. Only that you know who can chill. Come back and get the streets open. I've been doing this for 19 years. Wanna fight me, fight these. Nå stilte jeg, har du noen ass i armen her? Nei. Det første vi skal gjøre, det er jo klart vi må skave og holde i taket så sola slipper inn. Så må vi jo... Så må vi hive film på ruta.
Så tenkte jeg det at vi kunne fyre inn en liten TV baki. Noe for unga. Nye matte på gulvet, kanskje. Det har vært jævla tøft å senke hele bilen. Nå kanskje vi bare senker taket. Nå, lillingen med den der såkalte parten, hva du med meg? Jeg tenkte jeg skulle hive noen nye farger. Skrukeps. Skrukeps. Du er lærling her, du ringer både deg og kepsen. Nå går ut, Magne. Har du stelt i stand her? Jeg har stelt i stand et anlegg som kommer faen til å bli bra. Rett og slett. Jeg tror jeg har installert over 14 kilometer med ledningen jeg begynner, og den kommer til å gi seg utslag. Hvorfor det? Ja, nei, som en liten hemmelighet kan jeg jo dele med alle her, og det er jo det at det er jo et godt anlegg. Det ligger i ledningen. Det er det som holder hele skiten sammen. Det får jeg høre. Er du klar? Hvor tror du jeg står her, din idiot? Ja, ja, ja. Hold for øra. Jeg har kjøpt meg skuter med pente og meia, nå færer jeg sted som en vind. Jeg er ikke avhengig av nystrøyta veia når jeg skal til kjæresten min. Hun bor opp fra Masi på Planka. Bakfurten, det er 14 tommer. Gud, god knæsj! Du må ikke kjøre så langt, for at den... Vi hadde bare 2 kilometer med skøyteledning. Så du må huske på det når du skal ut på tur. Så det er et problem til det, det er at det henger litt igjen fra den russiske laderen. Så du får bare en russisk pon. Det er gjort med. Tiden er redd. Gud, vekk! Play for that shit, and if you want your shit back,